Hei, mitt navn det er Dag Inge Ulstein og jeg er utviklingsminister. Noe av det viktigste i mitt arbeid det er å være med å løfte utsatte grupper. Og kanskje noe av det aller viktigste det er de barna og ungdommene som på grunn av krig eller urolighet eller annen må flykte fra der de bor. Da mister de ofte muligheten til å gå på skole. Mange av dem mister håpet og aner ikke hvordan livet skal bli videre. Gjennom speideraksjonen så kan du være med å gi deg de drømmene tilbake igjen. Du kan gi deg muligheten til å få gå på skole. Noe som ligner på en normal hverdag. Og det kommer til å bety enormt mye for deg som får den muligheten. Så bli med på speideraksjonen som i år går til barn og ungdommer i Tanzania.